Christiane, Christiania. Gud skapte himmel og jord, står det i skriften. Og før han sa «vorde lys», skapte han også vannet. Ofte tenkte jeg mens jeg satt på den harde trebenken rett under prekestolen og lyttet til prestens ord, at det var nok oss kvinnfolk han tenkte på da, vår Herre. Vi som ikke nettopp tilhørte byens dannede klasse, men som skurte og vasket oss gjennom hverdagen, og som bar lengselen i oss om en aldri så liten fristund til å spasere på Karl Johan mens parademusikken spilte, og verden var yr av vårgrønn forventning en solblank formiddag. Han er nå en lunefull herremann, vår Herre, og først nå på mine gamle dager har vi blitt forsonet, for aldri kunne jeg forstå hvorfor han gjorde slik forskjell på høy og lav. Og hvorfor det nettopp var av Christiane som skulle kjenne svetten renne som bekker mellom brystene, mens de fine direktørfruene lå på sjesselongen og hadde piger til å løpe rundt for seg og hente glass og champagne. Jeg ser på hendene som hviler i fanget. Røde og sprukne som åringene i et gammelt tre. En gang var de ivrige små never som vasket dokkeklær i stampen. Jeg bærer bildet inni meg. Veslejenta, som gjør som de voksne, gnikker på vaskebrettet så såpa skummer, skyller og vrir plaggene. Det er moro så lenge det er lek. Ørsmå plagg drypper fra snora, dråpene henger som blanke perler og glitrer og skinner i sollyset.